Ja, takk, president. Spørsmålet mitt lyder. Arbeidet med fagfornyelsen og nye læreplaner er i gang. I behandlingen av stortingsmelding 28 2015-2016 uttalte en enstemmig komité at det er viktig at en slik prosess gjennomføres med bred involvering. Komiteen forutsetter at prosessen med fornying av læreplanverket skjer i nært samarbeid med fagmiljøer og representanter for lærere, skoleledere og skoleeiere. Hvordan sørger statsråden for at lærere, rektorer og skoleeiere lokalt blir reelt involvert i prosessen i tråd med Stortingets forutsetning? Sanner. President, regjeringen har lagt vekt på og har store forventninger til involvering i prosessen frem mot nye læreplaner. Jeg har et sterkt ønske om at lærere, skoleledere og skoleeiere engasjerer seg i fagfornyelsen. Dette har vi også lagt vekt på og lagt til rette for. Jeg mener det er avgjørende for at vi får et læreplanverk som er godt forankret hos de som skal bruke dette i sitt daglige arbeid med elevene. Implementering kan ikke være noe vi utsetter til etter at læreplanen er ferdig. Det skjer fra dag én. Jeg mener at det å bli involvert og få delta og å påvirke vil øke lærernes eierskap til det nye læreplanverket, og det vil bedre forutsetningene for at lærerne kan omsette læreplanene til god undervisning. Det har derfor vært svært viktig for regjeringen å legge til rette for en prosess hvor alle berørte parter involveres og gis mulighet til å bidra. For å sikre god involvering i arbeidet med fagfornyelsen har vi utarbeidet en strategi for involvering i de ulike fasene av læreplanutviklingen. Her beskrives blant annet hvordan lærerorganisasjonene og andre parter kan bidra inn på ulike stadier i læreplanprosessen. I tråd med strategien har departementet også etablert en egen referansegruppe for fagfornyelsen hvor lærerorganisasjonene, elevorganisasjonene, KS, Sametinget og lærerutdanningene er representert. Referansegruppen involveres før det tas sentrale beslutninger, og deltakerne gir mange gode innspill og er gode diskusjonspartnere for departementet og direktoratet. Det er Utdanningsdirektoratet som har fått i oppdrag å følge opp de fleste av tiltakene i forbindelse med fagfornyelsen. I oppdraget er det spesielt vektlagt at det skal legges til rette for involvering, åpenhet og informasjon underveis i prosessen. Akkurat nå gjøres det et viktig arbeid i forarbeidet til læreplanarbeidet. Da direktoratet i fjor satte ned grupper av fagfolk som skulle utvikle det vi kaller kjerneelementer i fag, så var lærere, rektorer og skoleeiere både med på å foreslå hvem som skulle sitte i disse gruppene, samtidig som de ble involvert til å gi innspill til arbeidet underveis. Direktoratet mottok nesten 3000 innspill, noe som viser at det er svært mange interesserte med et stort engasjement for dette arbeidet. Vi har fått svært gode tilbakemeldinger på den åpne og inkluderende prosessen vi har gjennomført til nå, og jeg kan forsikre om at vi fortsatt vil ha en åpen og inkluderende prosess. Det er avgjørende for et godt resultat. Strand. Ja, president. Jeg takker for svaret og er glad for engasjementet folk viser der ute. Utdanningsdirektoratets strategi og plan for fagfornyelsen, som statsråden viser til, har en av overskriftene som sier at tidlig og bred involvering og medvirkning gjennom hele prosessen, som retter seg da mot involvering og samskaping. Dette er trukket fram for å sikre forankring hos de som faktisk skal ta læreplanen i bruk, lærerne. Fagfornyelsen er en gyllen anledning til ikke bare å lytte til lærerne, men å la lærerne direkte påvirke læreplanene. Men president, hverken strategien eller signalene fra grasrota i skolen tyder på at det blir lagt tilstrekkelig til rette for dette lokalt. Og da lurer jeg da på, hvordan vil statsråden påse at lærerne lokalt gis praktisk mulighet til å delta aktivt i prosessen? Sanner? President, jeg er enig i viktigheten av forankringen. Hvis ikke vi får til en god forankring, så kan det bli svært langt fra et direktorat eller departement i Oslo og til det enkelte klasserom. Vi må sørge for at lærerne er godt informert, godt orientert og har mulighet til å påvirke hele prosessen. Vi har, og jeg har, god dialog med Utdanningsforbundet i denne saken, og vi er også tydelige overfor skoleeiere, fylker og kommuner
at de må involvere lærerne i dette arbeidet. Så president, jeg opplever at vi er på riktig kurs, og vi kommer til å fortsette med tydelige signaler til skoleeiere om at de må involvere gjennom hele prosessen. Strand? Ja, president. Læreplanen er definitivt blant lærernes viktigste verktøy. Senterpartiet er opptatt av nettopp tillitsbasert styring av skolen og vise lærerne tillit. Vi er glad for referansegruppa og involveringen som skal sikre nettopp denne implementeringen. Men mitt fokus dreier seg om lokal, reell involvering. Og da lurer jeg rett og slett på om hvordan i regjeringen eventuelt er tydelig overfor kommuner og fylker, eventuelt om det skulle vært mer tydelig om å arbeide med å organisere innspillene fra lærerne, fra skolene og fra de ulike skoleeierne rundt om. Sanner? Ja, president, på samme måte som vi har tillit til lærere, så må vi også ha tillit til kommuner og fylker. Og jeg forutsetter at kommuner og fylker som skoleeiere involverer lærerne. Vi er tydelige på det, jeg er tydelig på det overfor kommuner og fylker, og jeg håper da også å få drahjelp fra Senterpartiet som et ordførerparti, at Senterpartiet også bidrar til lokalt at man involverer lærerne i dette arbeidet. Og så håper jeg at vi faktisk lykkes med dette arbeidet, både med involveringen, men også at vi får til læreplaner hvor det er rom for mer dybdelæring. Det betyr at vi kan ikke putte alt inn i læreplanen som vi synes er fint. Vi som politikere og de som nå utvikler læreplanene må også klare å si nei og sørge for at vi nå får et læreplanverk som er fremtidsrettet, og så gi rom til at læreren kan være lærer og bidra til god dybdelæring i de enkelte fagene.